innslipning av gårde, som vanlig raske ut igjen. Mika BR utenfra kommer fem, Hayley James, 6 Divine Superb. Deretter følger to Grand Queen, fullt av ni Shoshone. Parlingde foran, tre Allegra, Avanza, 10 Snap Attack, 7 Wild One, 8 Secretary H. I utgangen av svingen kommer en Mika BR, nede i ryggen her, to Grand Queen, 5 Hayley James, sitter tredje innvendig, fjerde spinnerspor, 9 Shoshone. Vi har fremst i anspår 6 Divine Superb, fullt i andre par utvendig av 3 Allegra Avanza, fra køen angriper 7 Wild One, 500 meter, 14 blank. Tom Erik Solberg med nummer 1, Mika BR er på vei inn mot den andre svingen, 2 Grand Queen befinner seg i lederyggen. Stadig under avansevagn, nå opp utvendig leder med nummer 7, Wild One. Annen utvendig 6, Divine Superb. Galopp for 9, Shoshone. Tredje innvendig 5, Hayley James. Straks opp til 1000 meter sitter 3, Allegra Avanza. Tredje utvendig, fjerde utvendig 10, Snap Attack. Opp til 1000 på 15,1. En Mika BR med 1000 meter igjen til mål har lengt ned til 7 Wild One i rygg på lederen, 2 Grand Queen, annen utvendig for 6 Divine Superb, tredje utvendig 3 Allegra Avanza, fjerde utvendig sitter 10 Snap Attack. Tredje innvendig 5 Hayley James, fullt på innerspor av 8 Secretary H når de går ut på den siste bortre langsiden. Her leder en Mika BR under avansement nå, 3 Allegra Avanza. Fort på vei fram, 3 Allegra Avanza nedover den siste bortre langsiden i køen, forsøker også et angrep, nummer 10 Snap Attack. En Mika BR 1500 meter, 15,8. En Mika BR inn mot den siste svingen, stadig godtgående, 3 Allegra Avanza som kaster seg over nummer 1 Mika BR, trekker seg 7 Wild One, åpningen kommer for 2 Grand Queen. Inn igjennom den siste svingen igjen, Mika BR 3, Allegra Avanza, med bak de to har vi 2 Grand Queen. Disse tre har skilt seg kraftig ut når en Mika BR kommer og stikker til seg lengden halvannen ut på oppløpet. En Mika BR bakfra kommer 2 Grand Queen, deretter 3 Allegra Avanza bakfra, nummer 10 Snap Attack. 2 Grand Queen har virkelig fått opp dampen, tenk seg deg da vi har rett før mål, nummer 2 Grand Queen foran en Mika BR 3, Allegra Avanza. Sa.